139.900 hektoliter var sluttresultatet for årets storsildfiske, og så dårlig har ikke det fisket vært på 60-70 år. I tillegg ga vårsildfisket bare 8.700 hektoliter. I noen andre fiskerier var det derimot avtaksvansker. Et meget omdiskutert fiskerispørsmål i år har vært forbudet mot drivgarnsfiske etter laks innenfor grunnlinjen. Forbudet kom i februar. Når det gjaldt storsilla, var ikke dårlig vær hovedårsaken til det dårlige resultat. Silla kom både senere og i langt mindre mengder enn man hadde regnet med. Selv silleeksperten direktør Finn Devold følte seg snytt. Samtidig med at jeg gikk der og hoverte, så stakk silla en god del av den, sannsynligvis sydover, og lurte selv den gamle reven Devold.